sitte fastspente, la all bagasje ligge på sin plass og midtgangen fri. Dere kan få lov til å skru på mobiltelefoner. Røyking først tillatt når dere har kommet ut av terminalbygget. Da det bare for oss her ombord, hele besetningen SAS Hotel Line, takker for denne korte turen og en fin dag. Hjertelig velkommen tilbake. Ladies and gentlemen, welcome to Sola and Stavanger Airport.